Hei sånn, og velkommen tilbake til Sett på smaken. Nå er sommeren offisielt over, kan vi kanskje si. For de fleste av oss i hvert fall. Og i likhet med mange, så har jeg... Litt å ta av, nå etter sommerferien. Så det ga meg en idé til en video. For jeg har jo strengt tatt holdt på en stund med vektnedgang og alt som hører med det. Nå må jeg gi en liten disclaimer før jeg begynner med det greiene her, og det at jeg er absolutt ingen fagperson. Ingen lege, ingen ernæringsfysiolog. Og er du under 18, skal du i hvert fall ikke høre på det jeg sier. Gjør din egen research. Om du har lyst til å gjøre en livsstilsendring, det er opp til deg. Det er det viktigste. Hvis du ikke er fornøyd, må du selv ta tak. Når det er sagt, så har jo jeg opparbeidet med litt erfaring og kunnskap gjennom 4 år med det greiene her. Så jeg vet jo litt hva jeg snakker om. Men aldri ta det en person på internett sier for god fisk. Gjør dere egen research, som sagt. Jeg har jo vært litt atterfram for å finne ut hva det er som funker for meg. Og hva er det som funker for meg, funker nødvendigvis ikke for deg. Med alt det under veien, så kan vi jo begynne med å forklare hva dette er for noe. Hva er det som funker for meg? Og vi kan døbbe den Grandiosa-dieten. Det høres litt mer glamorøst ut enn det. Kan jeg ette så mye Grandiosa jeg vil? Nope. Men du kan ette Grandiosa hver dag, om du så vil. Så den videoen her, den har jeg delt opp da i, ja, det blir vel 7 eller 8 biter. Der du har en introduksjon, og så går jeg gjennom de forskjellige temaene dag etter dag, da, gjennom uka. Og i dag 1, som er i dag, så skal jeg ta for meg litt mer eierreise, og hvordan jeg kom hit jeg er nå. I dag 2 skal vi ta for oss termodynamikkens lover. Det er en ganske viktig ting å ha kontroll på. Dag 3, da tar vi for oss noe såpass kjedelig som kaloritelling. For du kan tross alt ikke kontrollere noe du ikke kan måle. Kan du ikke måle det? Kan du ikke kontrollere det? Så enkelt er det. Dag 4 går vi litt inn på det her med et kaloriunderskudd, og hvordan du skal komme deg i det. Og dag 5 så tar vi for oss det her med om du skal ete lite og ofte, eller om du skal ete sjeldent og masse. På dag 6 så tar vi for oss min favoritt, nemlig fasting. Og på dag 7 så runder vi av veka med å snakke litt om de folkene en omgir seg med. For har du et miljø som er vanskelig å være åpen om at du prøver å gjøre livsstilsendring i, så blir det desto vanskeligere. Folk rundt deg må støtte det du driver på med. Det er viktig. Det går uten, men det er vanskelig. Nå får jeg i hvert fall en gyllen mulighet til å bruke noe jeg fikk i posten. Jeg vant tross alt i konkurransen til Grandiosa den kompisen her. Jysla Fancy Grandiosa Pizzajul. Den skal få kjørt seg varm den veka her. Jeg kan ta og slenge med en liten snutt av min nåværende vekt. Bare for å ha litt kontinuitet i det her. For med den uka her nå, som jeg går inn i, så ønsker jeg jo selvfølgelig å oppnå et kaloriunderskudd. Som gjør at jeg går ned i vekt. For jeg har koset meg alt for masse i sommer. Så jeg skal slenge med et lite klipp av min nåværende vekt. Eller et bilde, alt dette sånn. Og så sjekker vi. Om en veke, om ting har forbedret seg. Skal vi sjekke startvekta da? 74,5. Da har vi 4 kilo, i hvert fall, å gå ned. Så det her kommer til å hjelpe. Da er det bare å snurre film, og begynne å ete Grandiosa. Vi ser oss til måltid nummer 1. Da er det offisielt dag 1, og herved måltid nummer 1. Vi begynner 28. juli, og Grandiosa-dieten er jo kort forklart en ett måltid om dagen-diet. Det vil si at det her er det eneste jeg skal ete i hele dag. Og en pepperoni Grandiosa har rundt en 11-1200 kalorier. Så mye. Det er jo en ganske billig diet også. For du kjøpte seg på tilbud, så er det jo 25-20 kroner stykk. Det er en god deal. Som sagt, i dag skal vi gå litt gjennom min eierreise mens jeg eter det her. Så skål for det. Alle nordmenn elsker jo Grandiosa, så let's go. Min reise begynte jo etter å ha vært stort sett chunky, velger vi å si, her i livet. Men i 2017 så var det nok. Da var jeg begynte å nærme meg å kunne måle meg selv i tonn, nærmere bestemt 0,1 tonn.
da bestemte jeg meg for å ta grep. Jeg prøvde jo som veldig mange, det meste. Liksom alt med proteinpulver og sånne ting prøvde jo å kjøre inn på. Måltidserstattere og sånne ting for å redusere inntaket. Jeg prøvde å kjøre meal prep, der jeg lagde kylling og ris. Det er hvert eneste måltid. Det er kjedelig! Oh my god! Til slutt så måtte jeg bare innsjå at jeg måtte lære meg hvor mye kalorier som er i mat. Så det brukte jeg en god stund på. Og etter jeg hadde begynt å forstå innholdet i mat, så begynte jeg med det som funket for meg. Og det var ikke å ete ofte og lite, eller masse små måltid. For da ble jeg aldri mett. Jeg tok heller ett måltid om dagen, og da åt jeg det jeg trengte for den dagen. Som nødvendigvis ikke bare var grandiosa. Men det var ganske masse det også. Jeg må også presisere at jeg var ikke noe spesielt aktiv med trening når jeg holdt på med det her. Du trenger ikke å trene for å gå ned i vekt. Det blir sunnere generelt sett og øker muskelmassen, da kan du trene. Men det er ikke nødvendig for å gå ned i vekt. Etter rundt 8 måneder med kaloritelling og ett måltid om dagen, så hadde jeg gått ned det jeg følte var nødvendig, da det var i mitt tilfelle 32 kilo. Der er helt sikkert folk som har gjort kjappere enn meg, og det er sikkert de som har gjort det tregere også, men jeg må ta det i sitt eget tempo. Det som er viktig å stresse er at skal en gjøre noe sånn som dette, så må en skjønne at det er en livsstilsendring. Jeg kan aldri gå tilbake til å ete som jeg gjorde. Før i tiden brydde jeg meg ikke. Jeg åt det, jeg synes det så var godt ut. Det betyr som regel alt for masse. Nå skal det sies. Det hender som regel at jeg tar av litt i feriene. Noe som gjør at jeg er nødt til å gjøre det jeg gjør nå. For å hente meg inn igjen. Men sånn er det greit å ha det. Så jeg skal ikke klage. Da har du verktøyene til å komme ned igjen der du skal være. Min reise er strengt tatt ikke veldig spennende, eller nyskapende. Det er mange som har gjort det før meg, og det er mange som kommer til å gjøre etter meg. Men det som forbauser meg, er at det ikke blir mer opplyst om det her i skolevesenet, egentlig. For å forstå mat er egentlig ganske viktig. Og for dere som tror jeg kommer til å bli lei av grandiosa etter bare en veke. Nope. Det er klinisk umulig for meg å bli lei pizza. Og en annen ting som også er litt kult med å bare ete en gang om dagen. Når du er såpass svolten som du blir da, så smaker absolutt alt, nesten, ikke selleri, godt. Så da kan du ete hva som helst. Sånn! Da er det bare å smøre seg med tålmodighet, for da er det 24 timer til neste gang. Så da ses vi torsdag den 29. juli til neste Grandiosa, og mitt neste måltid, og vårt neste tema. Ny dag, ny Grandiosa. Torsdag, 29. juli. Jeg skjønner ikke hvorfor noen skal tvile på det her, men så er det. I dag skal vi gå litt inn i det her med termodynamikkens lov, da. Det er det vi kaller det. Det hva termodynamikkens første lov sier, da. Det er fysikk det der. Det at energi ikke kan bli til eller forsvinne. Det vil bare gå over i andre former. Så sier du har kroppen din på ene side, og kaloriene inn på andre siden. Veldig overforenklet her. Så har du maten din som du inntar på ene side her, og så har du basalforbrenningen din som er det kroppen bruker på å holde deg i livet, basert på kjønn, kroppsvekt, alder, høgde og den slags. Pluss eventuell bevegelsesenergi da, trening og den slags. Nei, let's eat a bit. Det er viktig å presisere at alt det jeg snakker om her er overforenklet, for det er forhåpentligvis lett forståelig. Og det er ikke den 100% sannheten, kan vi si. Fordi menneskekroppen er mer komplisert enn som så. Du har hormoner og sånne ting som styrer det her også. Men alt det her med termodynamikkens lov og ditt og datt, det hjelper deg jo ikke med mindre du vet hva du faktisk trenger i mengde kalorier per dag. Og det er jo mulig å finne ut. Selvfølgelig vil det være daglige varianser, men du kan finne ut med... Du får i hvert fall en pekepinn hvis du går og søker på BMR-kalkulator eller noe sånt på nettet. Eller du får en sånn en Fitbit. Tasta inn dataen eller der, og så har han på deg. Da vil han måle cirka forbruket ditt, basert på hvor aktiv du er. Og i min erfaring så virker den relativt nøyaktig. Ikke 100%, men innenfor. Når du som sagt har funnet ut det talet ditt, hvor masse du får brenne i løpet av en dag, cirka, så kan du justere inn maten din deretter, og så kan du potensielt vege deg en gang om dag, typisk om morgenen, eller en gang i veka, alt ettersom. Og så vil du se trenden på vekta din. Er trenden på vei oppover, så må du enten kutte i maten eller bevege deg mer, eller hvis den er på vei nedover, så vet du at du eter for lite. Så hvis målet ditt er å holde vekta, så må du da ete mer.
Det som også er litt greit å tenke på, er at en kalori er jo nødvendigvis ikke en kalori. Eller, det er jo det, men det er varierende grad av næringsinnhold i mat likevel. For eksempel brokkoli. Hakket er sunnere å ete enn en 200 grams Freia sjokoladeplate. Nå er selvfølgelig kaloriinnhold i de to vidt forskjellige. Ta i mitt tilfelle. Jeg har ca. 2500 kalorier om dagen å leke med meg. Så det vil jo egentlig si at jeg kan ete 200 grams plate med Freia melkesjokolade og gå ned i vekt. Betyr det at jeg anbefaler det? Absolutt ikke. Det er veldig lite vitaminer og sånne ting i sjokolade, selv om det er kjempegodt. Derfor er det viktig å ete variert, så man får i seg det kroppen trenger. Sånn, det var dagens måltid. Da slås vi i morgen for et nytt tema, kaloritelling. For du kan tross alt ikke kontrollere det du ikke kan måle. Very smart, yes. Vi slås da. Dag 3. Da har vi faktisk nettopp tatt helg. Og i dag skal vi snakke litt om kalorier og telling av deg. Og hvorfor det er viktig. For du kan tross alt ikke kontrollere noe du ikke kan måle. Har vi en ny grandiosa foran oss igjen. Tredje dag på rad med pepperoni. Det er faktisk en av dem med minst kalorier i, så det er bare positivt. Hva er en kalori, lurer sikkert folk på. Og når vi snakker om mat egentlig, så er vel kanskje en kalori det vi kaller en kilokalori. Altså 1000 vanlige kalorier. Men kort fortalt så er en kalori den energimengden det tar å varme opp 1 gram vatten med 1 grad Celsius ved normal atmosfæretrykk her på jorda. Så da vet dere det også. Hva det har sagt at vi har begynt å måle matmengde i kalorier, det vet jeg ikke. Men enkelte ting aksepterer jeg bare. Når vi snakker om mat, så har dere helt sikkert hørt om begrepet makro. Og jeg skal ikke gå så veldig djupt der heller, men makro i matterminologi betyr egentlig bare fordelingen mellom fett, karbohydrat og protein. Kroppen har tross alt ulikt behov av de forskjellige næringsstoffene. Makro er jo strengt tatt noe hovedsakelig idrettsutøvere og kroppsbyggere. Folk som trener mye, som bryr seg om. Vi normale mennesker har kanskje ikke verdens største forhold til det. Men det er også greit å vite at 1 gram karbohydrat er 4 kalorier. Det samme er 1 gram protein. Det er også 4 kalorier. Mens det mest energitette blir da fett, som er 9 kalorier per gram. Og det gir jo mening med tanke på at det er jo i fett en lagrer energi. I din egen kropp også, blant annet. 1 kilo kroppsfett rekner vi som ca. 7000 kalorier, kanskje litt over. Det består jo ikke bare rent 100% fett, det er jo litt annet vevinner og sånt også. Men hvordan teller en så kalorier, spør du sikkert. Det er forferdelig basic, de fleste dere kan det sikkert, men på stort sett alt av mat som du i hvert fall kjøper i butikken, så er et næringsinnholdsskjema her. Jeg kan vise det på skjermen. Og da ser du næringsinnhold og igjen makro per 100 gram, eller per porsjon. Det er ofte per 100 gram det enklest å forstå det her. Og så ser du også vekta på produktet. Det er også gjerne inkludert en plass på forpakningen. Så i dette tilfellet her, så må vi gange næringsinnhold per 100 gram med 5. For det er 500 gram i en sånn pizza. Da har du kaloriene i en grandiosa. Så husker du kanskje det til neste gang. Og som sagt, ikke stress så forferdelig mye med å treffe makroene perfekt. Hvis du ikke er en kroppsbygger eller atlet. Jeg har aldri brydd meg om det. Og elevene enda. Det tror jeg er sannheten for de fleste av oss. Ja. På dag 4, også måltid nummer 4, så skal vi snakke litt om hvordan jeg oppnår et kaloriunderskudd. Så er det bare å henge med. Yes. Dag 4. Og ikke døm meg fordi jeg har samme t-skjorta på 2 dager på rad. Det er dårlig stil. Å dømme folk altså. I dag er det kaloriunderskudd jeg skal diskutere. Og hvorfor det er viktig. Men først må vi få oss litt mat. Og for deg dere som krever bevis. Lørdag, 31. juli. I dag kjører vi en grandiosa kjøttdeig og løk. Gotta mix it up, you know. Det er ikke min favoritt, men det er greit å bryte opp smaken litt grann av og til. Dette er en typisk grandiosa som blir bedre av ketchup. Hvorfor er kaloriunderskudd viktig? Det har vi jo sagt tidligere, men det er basically, eller i bunn og grunn, den eneste måten du kan gå ned i vekt på. Og når vi snakker om vekten en gang, så snakker vi selvfølgelig om fettreduksjon. En ønsker jo ikke å miste muskelmasse. Hva jeg tror er beste måtene å oppnå et kaloriunderskudd på? Der er i bunn og grunn 2 måter. Det ene er trening, altså å bevege seg mer. Eller, nummer 2, redusere inntak av mat. Trening er jo noe vi alle har et forhold til. På godt og vondt.
Og en måte å se på det kan jo være, si du skal kjøre fra A til B med en bil. Dette er en gammel bil, så han bruker bensin eller diesel. Da ville jo han kanskje brukt x antall liter, altså energi, for å komme seg fra A til B. Hekter du på en campingvogn på samme bilen og kjører fra A til B, bruker han mer drivstoff. Fordi det krever mer energi å utføre det arbeidet. Akkurat sånn fungerer trening på menneskekroppene. I grove trekk. Det er derfor du drasser rundt på tung vekt når du skal bygge muskler på seg trene. På samme måte kan du se på det som kroppen din når du sitter i sofaen og ser på TV. En bil som går på tomgang bruker ikke så veldig mye drivstoff på en times tid. Men derimot, om du, den bilen kjører fra igjen, A til B, eller for å være vågale, så kan vi kjøre fra B til C denne gangen. I samme tidsrom, så vil den bruke mer drivstoff. Akkurat det samme vil du gjøre hvis du går en tur, jogger en tur, sykler en tur. Mer energiforbruk. Og energiforbruk er lik kalorier. Men nå skal det sies også at det er det som er det fine med vekttrening. For hvis du bygger muskler så du blir stor og sterk, ja, du veger jo selvfølgelig mer, for muskler veger mer enn fett. Men du blir jo sunnere. Til et visst nivå, det sier seg selv at hvis du er du overvektig med muskelmasse, så er du fortsatt overvektig. Hjertet ditt jobber tungt. Men realistisk sett så er det kun folk som går på steroider som klarer å bli så store. Og det råder vi ingen til å gjøre. Men poenget her er, jo mer muskelmasse du har på kroppen din, jo høyere er basalforbrenningen din. Så er du interessert i å kunne ete mer, så må du faktisk få deg litt muskelmasse på kroppen. Det er vel egentlig akkurat det samme som å ha en liten 1,2 liters 4-cylindra motor gående på tomgang kontra en stor amerikansk V8. Mer muskler, større motor. Bedriver du utholdenhetstrening som going, sykling, jogging, springing, svømming, den slags, så forbrenner du stort sett kun energi i gjerningsøyeblikket, altså når du utfører aktiviteten. Men igjen, det gir deg bedre kardiovaskulær helse, så det heter. Så det, begge to er good stuff. Men igjen, det er jo ikke alle som har mulighet eller kapasitet eller tid til å trene. Da er det jo også mulig å redusere inntak i mat, sånn som jeg gjør nå. Du kan også gjøre begge deler selvfølgelig, for mest mulig effekt, men du klarer ikke å bygge muskler hvis du ikke ligger i et kalorioverskudd. Det skal sies. Men for ren vekten en gang trenger du ikke å trene i hele tatt. Det er sunt av andre grunner. Når det er sagt, det med å kutte i maten din, det skal du være litt forsiktig med, for der er fallgruve. For hvis du ikke gjør det riktig, så kan du faktisk redusere forbrenningen din, som igjen vil si du krever mindre kalorier for å svive rundt daglig. Det er ikke en positiv ting nødvendigvis. Så det skal du være litt forsiktig. Men det skal vi gå litt mer inn på i morgen. På dag 5 blir det vel. God ettermiddag. Eller for meg, snart ettermiddag, når jeg etter den her. Når vi kommer til søndag. Offisielt inn i august. Ny Grandiosa, nytt tema. I dag er tema kaloriunderskudd. Med det som de fleste forbinder med dieter, nemlig små måltid, ofte opp til 5 ganger om dagen. Men først må vi få inn litt næring. Det med å ete opp til 5 måltid om dagen, det funker greit. Hvis du ikke prøver å gå ned i vekt, da er det i min mening ikke den beste måten å gjøre det på. Det funker helt sikkert for noen, men det er noen fallgruve. Det var varmt. Problemet med ofte og lite, ifølge meg i hvert fall, selvfølgelig gjør dere egen research, det er at det er vanskelig å opprettholde. For meg i hvert fall funker det veldig dårlig med å ete veldig små måltid. Det er nesten, hvis dere har sett den serien til Ronny Bredåse på NRK, Et fett liv, bra serie, så prøver jo han det der, og da får du liksom se porsjonene han skal ete. De er komisk små for en mann av hans størrelse. For han som hadde nok sikkert en sånn type diet, funker bedre. Hovedproblemet er jo at når du äter ofte og lite, så, nå skal vi bli litt teknisk her, men det som skjer når du äter mat, är att kroppen skiller ut insulin i blodet. Och när du har ett högt insulinnivå i blodet, eller i omløpet i kroppen, så evner ikke kroppen i like stor grad å utnytte kroppsfett som en næringskilde. Hvis du går over lang tid med lite og ofte, og konstant holder insulinnivået høyt, så evner ikke kroppen din til å ta av fettreservene. Og kroppen din ser egentlig bare den energien han får inn, fordi insulinnivået er såpass høyt hele tiden. Og igjen, det reduserer forbrenningen din, fordi kroppen tror han ser ikke mer mat. Så det kan bli et problem. I tillegg så er det jo kjedelig å drive og lage mat hele tiden. Gjør det sånn som det her, en gang om dagen. Tenk på all tiden du kan bruke på kjempefornuftige ting. Som å lage YouTube-videoer.
Hva er så alternativet til lite ofte? Sjelden og masse. Det er meg et nøtteskall. Eter du heller et par store måltid, litt tettere kondensert i løpet av en dag, så får kroppen din og fordøyelsessystemet ditt en pause, som man trenger til å rydde unna ting. Eller så blir du konstant rotet inn i kroppen din. Og igjen, når du eter sjelden og litt mer, så rekker insulinnivået å gå ned. Og da evner kroppen din å se fettreservene og gjør nytte av deg. Det med sjelden og ofte, det bringer oss også videre til neste tema, som er tema i morgen, nemlig fasting. Vi ser oss til den. Jep! Dag 6! Hoi! Tiden flyr når man har det gøy. Educator. I dag er temaet fasting, og vi har kommet til mandag, 2. august. Igjen så har vi en ost og løk foran oss. Så vi får bare gønne inn på litt, før vi begynner å lempe av oss med visdom. Som med de andre temaene mine, så kommer jeg ikke til å gå så grusomt detalj her. Det blir kjedelig for mesteparten. Og hvis den er ekstra interessert, så kan den jo gjøre litt egen research på temaet. Vi kan jo ta det i bunn og grunn, hva er fasting? Fasting er i sin enkelhet å avstå fra å innta kalorier gjennom mat og drikke over en tidsperiode. Om det er 16 timer, 20 timer, flere dager. Det får være opp til den enkelte. Men det er forskjellige fordeler med varierende lengde på det, så her. Akkurat hva de er, kommer ikke til å gå heller så forferdelig detalj på. Men pittelitt kan vi fortelle. Hva er så poenget med å faste? Lurer en sikker på. Vel, en helt basic ting er jo at du sparer ganske masse tid på matlaging når du ikke går rundt og eter hele tiden. Og du sparer masse penger. Nå er jo ikke det hovedgrunnen til å drive med det her. Men hvis du ser tilbake på forfedrene våre, mennesket er jo designet for å fungere på den måten her. Tilbake når vi var jegere, gikk ut, jaktet et stort bytte, åt til du ble fordervet. Og så gikk du igjen en dag eller to til neste måltid. For du hadde jo ikke mat i kjøleskapet døgnet rundt, sånn som vi har nå til dags. Det er jo derfor kroppene fungerer som de gjør, med tanke på fettlagring. Eter du for masse, lagrer kroppene som fett, som han har å tære på når du ikke har mat tilgjengelig. Og som jeg nevnte nettopp, det er jo det som er hovedproblemet nå til dags. Vi har jo mat tilgjengelig døgnet rundt. 24-7, 365 dager i året. Vi er ikke designet for å sitte framfor en PC og trykke på et tastatur og ete 10 måltid om dagen. Dessverre. Hva er da hensikten med å faste? Det er jo to grunner. For det ene, så gir du kroppen din en pause. For det å fysisk fordøye mat er en ganske tung prosess for kroppen å gjennomgå. Så når han aldri får pause fra det, så opplever du ofte betennelsessyndrom og sånne ting rundt om i kroppen. Og når du avstår ifra mat en periode, så får kroppen rett og slett en pause til å rydde opp i dette her. Og igjen, når du avstår ifra mat over en gitt tidsperiode, så går insulinnivået i blodet ditt ned, og kroppen evner å utnytte kroppsfett som næring. Den andre grunnen er jo ganske spesifikt nå til dags, fordi det gjør det enklere for folk som kanskje sliter litt med å kontrollere seg når de først får ete. Det er at det er enklere å holde et kaloriunderskudd, eller i hvert fall ikke får ete seg for masse. Fordi når den faster, så skal den ikke innta noe mat eller drikke som inneholder kalorier. Du må drikke, selvfølgelig drikke vatten og sånne ting. Hvis du skal begynne med fasting nå, som du kanskje begynner å lure på når du ser dette her, selvfølgelig les deg opp litt på det først, og prøv deg seg fram forsiktig. Veldig mange begynner med et 16-timers regime. Det vil da gjerne si at du har 8 timer på dagen der du kan ete, gjerne 2-3 måltid. Si hvis du hopper over frokost og har ditt første måltid klokka 12 til lunsj, så kan du ete fra klokka 12 på føremiddagen til klokka 8 på kvelden igjen. En typisk 16-8-rotasjon er veldig vanlig faste. Hvis det blir for lett for deg, kan du selvfølgelig også justere opp til 24, altså 20 timer faste og 4 timer med mat. Og så kan du jobbe deg derfra til, ja, hvis du ønsker det da, til å faste 23 timer, ha ett måltid, og så faste til neste dag. Selvfølgelig må du variere det her, fordi som med alt annet, så blir jo kroppen vant til repeterende oppførsel. Så du må variere litt for å holde effekten oppe. Og nødvendigvis trenger du ikke å faste hver eneste dag. Det er jo bare et hjelpemiddel. Her er også muligheter til å faste i lengre perioder, sånn typ 24 timer pluss, 48 timer, 72 timer, og den slags. Og når du går langt nok inn i fasten din, så er hjernen opp mot i overkant av 24 i hvert fall timer, så begynner kroppen å skille ut veksthormon og rett og slett reparere seg selv. Så mange folk som ønsker å holde seg unge, de faster gjerne i litt lengre perioder.
Men gud i malla, så er du sikkert ikke sikkert du bruker akkurat de ordene. Men hvorfor blir det ikke snakket mer om fasting og fordelene med det? Vel, det er absolutt ingen som tjener penger på at folk faster. Der er ingen penger å hente, for du avstår fra å gjøre noe som helst. Du eter ikke, du drikker ikke. Så det er vel en grunn til at det ikke blir advertert for masse om det. I morgen er siste dagen, og da skal vi avsløre om vi har gått ned noe på denne grandiosa dieten vår. Og så skal vi snakke litt om miljøet rundt deg. Hvorfor det er viktig når du prøver å gjøre en liten endring i livsstil. Hallo! Siste dag i grandiosa dieten for denne gang. Nå er vi kommet til tirsdag 3. august. Og i dag skal vi snakke litt om folk du velger å omgi deg selv med. Og kanskje litt deres oppfatning av hva du holder på med. Og så skal vi sammenfatte dette her og se til slutt hvor masse vi har gått ned i vekt. Så det blir spennende. Men først må vi som sagt alltid spise lite. I dag skal vi ketchupere hele driten til å begynne med. Bare for å switche det opp. Nydelig. For det, nå kjenner dere sikkert dette blasfemi i høgste grad. Å gjøre en livsstilsendring er jo ikke nødvendigvis veldig enkelt. Og det blir desto vanskeligere hvis de rundt deg ikke støtter det du holder på med. Eller ikke forstår hvorfor du gjør det du gjør. Er du riktig uheldig, så kan du faktisk risikere at de går så langt som å prøve å sabotere det. Snakke ned det du holder på med. Ta nå en pizza nå. Ta nå et eller annet. Du må nå være svolten. Ja, du er svolten. Det er kanskje litt av poenget. Og når folk driver og tester deg på den måten hele tiden, om de mener det eller ikke, det er jo egentlig uvesentlig. Det setter i hvert fall viljestyrker de på prøve. Så sånne folk er det nødvendigvis ikke så kult å omgi seg med når en holder på med noe sånt. Men du trenger som sagt ikke å dele alt med alle. Der er det greit å finne noen som er like sinne. Eller i hvert fall forstår det du prøver å gjennomføre. Og kanskje til og med bli glad på dine vegne. Å omgi seg med riktig type menneske er jo ikke nødvendigvis eksklusivt til slanking. Det gjelder egentlig for det meste her i livet. Dersom du av en eller annen grunn opplever at du ikke har noen å dele noe sånt med, og ønsker å dele, så finnes det jo mange forum eller støttegrupper for det her. Et eksempel er vel sikkert VG sin vektklubb, hvis den gidder så mainstream. Men det er mulig. Det er jo folk som hjelper hverandre der, og helt sikkert andre plasser rundt om på internettet. En siste ting jeg vil poengtere er jo at hvis du faller av vogna, som vi sier, og eter alt for masse en dag eller helg eller hva det skal nå være, ikke bli demotivert av det. Ingen er perfekt. Det er bare å fortsette. Det er begrenset hvor mye skade en dag eller helg kan gjøre. Hvis dere er kommet så langt til dette i videoen, så skal dere faktisk nesten ha litt applaus. Det er mye potensielt tørt stoff det her. Men hvis dere er kommet hit og sett alt, smell en liten pizza-emoji i kommentarfeltet. Skal dere få en tommel opp eller to fra meg. Og hvis noen av dere er bekymret, slapp av. Neste veke så kommer vi tilbake med et matstunt. Ikke en video om slanking. Da gjenstår det bare for meg å trykke inn på den her. Og så skal vi se, ja, det blir mål tidlig da. Hvor masse vi har tatt av på den veka her med å bare ete grandiosa. Sannhetens øyeblikk. To og en halv kilo igjen, og da gjenstår det egentlig bare for meg å si takk for denne gang, og så sees vi som vanlig neste fredag. Hejdå!